Her kommer en liten film der vi viser vending med seglenedet med overfjordsbåt. Grunnen til at vi vender med seglenedet i små båter er at det er en liten jobb å ta seglenedet og opp igjen. Og i vendinga når du seglenedet så driver du ikke baklengs slik som du gjør hvis du vender med seglet oppe. Du mister mindre høgde med andre ord i vendinga. Gode vendinga, der vil den kunne klare å komme seg gjennom hele vendinga uten å miste noe. Kanskje til og med ha litt framdrift gjennom vendinga. På store båter, som fembøring, så vender vi som regel med seglet oppe. Fordi der er seglet stort og tungt, det er en større jobb å ta ihop og heise det igjen. Det er mer slitasje. Og det er mindre å vinne på å vende med seglet ned i en stor båt. Men det kan en likevel godt gjøre i situasjoner der vending med seglet opp er risikabelt. Og det er ikke plass til kuvending. Men i små båt så bør en absolutt lære seg å vende med seglet ned. Både for effektivitet og sikkerhet. Her ser vi nærbildet. Der kommer vi opp i vindhøyet og tar ihop. Og harskaren drar ut seglstikker. Sett den på en ny side. Drar fram bordina. Drar fram skautet. Bruker skautet til å sette fast seglet på seglstikka. Høvedsmannen legger om styret slik at det ligger på losida. Og gjør seg klar til å ta draget når harskaren er klar. Den kommuniserer. Nå er det klart. Nå vet vi. Ser vi det samme igjen. Seglet går skjevert. Vi tar ihop. Gjerne dra fram skautet så stykket når den tar den ned. Legge om styret. Grunnen til vi legger om styret er at du alltid skal ha styret på losida, slik at du kan ausilie. Slik at reaksjonen alltid er den samme. Når du skal gå opp i vind, så tar du styrbåndet fram. Når du skal falle av, så skyver du den bakover. Og det er det samme på begge harsa. Nå vet vi. Her skal han føle med seglet, sørge for at ikke seglet fanger vind. Til det oppe, slik at det skal bli lettest mulig å heise. Når seglet er oppe, så setter harskaren bolina, og høvdsmannen setter fast draget, og begynner å dra inn skautet. Så segler vi igjen. Vending med seglet nede er ganske effektivt når man har øvd på det noen gang.